Takk, takk. Tusen takk. Og hjertelig velkommen til årets svarte børsjulemarked. Frilanskirurgenes svarte børsjulemarked. The Organ Club. Jeg håper alle har fylt ut donorkortene, og hvis det er en liten bismak på drinken, ikke tenk på det, bare len dere godt tilbake og tell langsomt bakover fra 100, så det skal gå så fint så. Neida, det er selvfølgelig orgelklubben, bare koselig, ikke noe farlig i det hele tatt. Vi heter Spirit in the Dark, og tradisjonen tro, så åpner vi ballet med noen freshe julelåter som innøvd for anledningen. Så røster jeg på etter hvert på scenen her med fint folk. Det kommer vi tilbake til. David Valmerød spiller orgel. Woohoo! Anders Engen på trommer. Og jeg heter Audun Erlien. Takk, takk. Vi fortsetter med den gamle kjære låta. Det hev ei rose sprunge. Thank you.
Blikkhjul uten.